Vi står i Kristiansand og har akkurat fått en kansellering på en avtale. Vi skulle møte en kar som visste seg å måtte bli syk. Han gikk på sykehus i kveld. Det har vi full forståelse for, selvfølgelig. Men vi tar oss en liten stripe ned langs gågaten i Kristiansand, se om vi finner noen spennende folk. Jeg sier vi kan ikke drive dank, vet du. Kan ikke det. Nei, se om vi finner noen som er gøy. Vi kan spørre postmann. Du er postmann? Vet du om noen som er litt sånn original og litt sånn her utenom det vanlige folk? Nei, ikke som jeg kan ta sånn på farten, nei. Jeg vet jo om det er en som kan brette knien bakover, da. Sånn, bare motsatt vei. Åja, samme vei. Bare motsatt vei. Nei, vi kan ikke bare tåle opp en handicappet fyr, stakker. Få han til å knekke føttene sine. For allmenn underholdning. Det blir helt feil. Hei, vi kommer fra Trøen. Hei, ha det, ja. Yes. Yes. Unnskyld. Hei. Vi kommer fra TV Norge. Så var vi nede på kajen her og spurte om det var noen bygdeoriginal og sånt. Så var det noen som pekte på deg og sa han da, han er en ordentlig... Original, ja. Original. Er du det? Ja, det kan godt være det. Du har jo veldig lite klær på deg i dag. Ja, det er godt og kaldt. Det er godt og kaldt. Det er godt og kaldt. Gjør meg ingenting. Hva driver du med til vanlig? Jeg er gammel. Jeg skriver mye i avisen. Gjør det? Ja. Om veldig mange forskjellige emner. Ja. Veldig mye kultur, ja. Kristendom, og ellers har jeg vært adjunkt. Adjunkt? Ja, så har jeg vært det og kaptein. Å, skal jeg vise deg boksen, ja. Min? Jo, du må se. Den er utrolig fin i dag. Ja vel. Se her. Se på den. Ja. Er ikke den litt fiffig? Jo, den er fin. Nei, altså, ellers har jeg vært veldig aktiv i politikken. Du har det, ja. Ja. Du får ikke lov å komme på besøk til deg, da. Ja, hva vil du med det? Nei, vet ikke. Bare... Kom igjen. Ja. Det er tid å slå ihjel, vet du. Så. Ja, ja. Bare kom opp. Ja, det er hyggelig. Nå skal jeg vise dere der borte hvor folk bor som... Dette er jo byens fineste gate. Ja, det er. Det er kirkegata. Dette er kirkegata. Ja. Har dere ikke vært her før? Jo, vi har jo vært her, men det er ingen mann med bukser som har vist oss byen på ordentlig før. Nå må du få på deg klær. Ja, ja, men da må jeg hjem. Ja, vi må gå hjem. Ja, ok. Hei. Hei. Vi møtte på... Vi vil inn og hilse på deg. På meg? Hva er dere? Ja, vi møtte... Hvor kommer dere fra? Vi kommer fra TV Norge. Hvor kommer dere fra TV Norge? Hva er det som er for deg? Du, se her. Skal du se meg kveld? Du kan bare komme i sånne hubet. Han har bedt oss. Han har bedt oss inn. Hvor traf du seg, Kjell? Han sa for oss ut på gaten. Her har du makrellen, ja. Fått opp alle den makrellen. Har du fisket den selv? Nei, han tar maten min. Han har fisket. Han kom opp. Nei, vi skal ha kinamat. Skal vi kinamat i dag? Kinamat i dag. Da skal vi ha chop chui. Chop chui? Ja. Chop chui? Ja. Jeg skulle akkurat til å gå opp og ta den ut. Ja. Ja vel? Ja. Det var like leilighet. Ja, men det er jo fint her da. Hun har ikke bodd i Bergen. Nei. Og du har ikke bodd i Bergen? Nei. Så hun har ikke den humoren dere har. Altså, dette her er jo nesten på grensen til... Vanvidd. Det gjør meg ingenting. Nei. Vanvidd ikke. Men skulle du klø på deg, det kan du få lov til. Ja, men jeg synes ikke det er kaldt. Nei. Nei, det er egentlig veldig fin temperatur. Du har en veldig lun bakår. Ja. Nei, men jeg synger tre kor. Ja. Ja. Frimorekor, bedelskor, der synger om Jesus. Ja. Utelukken om Jesus. Ja, det er mye om, om dagen du faller fra. Men kommer du til å gå i boksershorts når du skal inn i perleporten? Eller kommer du til å ha på deg i en test? Hvorfor skal jeg ha på meg så særlig fint der? Nei. Jeg ligger jo kanskje på sykehus og dør. Ja. Men vi kan ikke sitte her og snakke alvor når du sitter her i badetrusen. Jeg fryser ikke. Nei, men kanskje du henter noter, da? Har ikke du noen noter? Vi må synge et eller annet. I østen stiger solen opp. Den spreder gull på sky. Har det ikke vært morsomt å lage et boksershorts-kor? Han som allting skapte, han som evig er. Ja, altså, det er en liten kommentar.
Må helst ha alle i retur, ja. Men spesielt denne. Altså, ja. Men du, den. Skal du være med? Ja, jeg er med. Kom da. Nå må du bare stå i boksershot. Oh, nei, jeg så ikke en boksershot. For all del, gå med til samme turen. Okay. Jeg har kjøpt oss halvaksen i år. Vi tar nederste nå. Se bra ut da. Okay. Hellig er vår Gud. Hellig er hans allas bud. Nå synger vi. Så var ja. Men det er sånn vi kan kle på oss nå, eller? Nei, dette var veldig trivelig, kjære. Jeg skulle egentlig hjem og sove middag, ja. Ja, men du kan jo sove middag fortsatt. Ja, ja, ja. Og så skal vi ha kinamat. Det er chop 20. Det er chop 20. Ja. Har du kjøpt den i dag? Nei, jeg kjøpte den i går. Jeg tror det heter chop suey. Ikke chop 20. Skal du kle på deg nå, eller skal du bare... Nei, jeg tror bare jeg går og legger. Ja, snart legger jeg. Vi skal jo ha chop 20. Ja. Dette må vi gjøre ofte. Ok, da finner du ut. Ha det bra.